en gang knall. Yes. Hallo. Yes. Endelig satan. Vi går i prima rypetreng akkurat nå. Og hadde radet med seksere. Så, men jeg visste jo at det kunne komme hare. Men det var liksom rype jeg var ute etter akkurat nå. Men så lette han jo. Jeg tok han løs den jeg kan. Det er for godt å være sant, men jeg bommet på. Jeg bommet ikke, men skadeskøyte på første skuddet. Sleit litt med å finne han. Jeg så andre på og slo kolbøtene. Det er litt blom her akkurat nå, så det er litt vanskelig å se han i denne krattet og blomen, men jeg fikk... Jeg fanget han. Han lå her og slo kolbøtet, så det var fint å bare gi han et oppfølgingsskudd. Yes. Det var som regnet og kom bakspor. Jeg kjente du lukta. I ditt lukta. Du, skal vi se om vi finner noen ryper nå? Ikke bare hare, det skal ikke bli harehund av det. Vi finner noen ryper også, he? Da er vi det. Vi finner ryper. Ja, vi skal finne ryper.
syke greier. Skal vi fortelle noe, Mikke? Ja. Jeg tror vi må tilbake til en annen gang. På hemmeligplassen? På hemmeligplassen. Ja. Strønstadalen leverer igjen. Oi, han er farlig. Ja, dritbra. Hashtag flink. Jeg. Nei, du. Myggen er litt stilt. Skal vi komme til gapahuken, var det litt batteri på. På GPS-en. Det. Myggen! Folk har grevet ned. Gjennom det. Ta neste.